Leksjon 1, intervjuantrekk. Morgen, Anna, har du bestemt deg for hva du skal ha på deg til intervjuet? Hei John, ja. Jeg har planlagt å bruke en formell dress. Det høres profesjonelt ut. En dress gjør alltid et godt inntrykk. Nøyaktig. Jeg vil se ryddig og selvsikker ut. Det er viktig. Har du en bestemt farge i tankene? Jeg tenker på en klassisk marineblå. Det er elegant og tidløst. Flott valg. Marineblå er en allsidig farge. Ja. Jeg legger også til et fint slips for å fullføre utseendet. Du vil se fantastisk ut. Lykke til med intervjuet. Leksjon 2, reisefortellinger. Hei Anna, har du noen minneverdige reisehistorier? Hei John, definitivt. Jeg husker denne gangen jeg gikk meg vill i en ny by. Det høres eventyrlig ut. Hva skjedde? Jeg var på oppdagelsesferd og tok en feil sving. Jeg havnet på et lokalt marked. Det må ha vært en overraskelse. Likte du det? Ja. Det var en skjult perle med fantastisk mat og vennlige lokalbefolkningen. Noen ganger fører det å gå seg vill til de beste opplevelsene. Nøyaktig. Jeg lærte å omfavne det uventede under reiser. Jeg elsker den holdningen. La oss sørge for å utforske hvor enn vi går. Leksjon 3, kanadiske sportslegender. Hei Anna, har du hørt om Ned Hanlon? Hei John, ja. Han var en av de mest kjente kanadiske idrettsutøverne i sin tid. Nøyaktig. Han spilte baseball og var litt av en stjerne på slutten av 1800-tallet. Høyre. Han huskes ofte for sine imponerende ferdigheter og lederskap. Jeg elsker hvordan han banet vei for fremtidige kanadiske idrettsutøvere. Absolutt. Det er inspirerende å se hvordan sport utvikler seg over tid. Tror du arven hans fortsatt føles i kanadisk idrett i dag? Definitivt. Hans prestasjoner motiverer mange unge idrettsutøvere. Det er utrolig hvordan historien kan forme idrettens fremtid. Leksjon 4, hovedstadseventyr. Morgen, Anna, hva med å dra til hovedstaden på vår neste tur? Hei John, det høres bra ut. Det er så mye å se og gjøre der. Nøyaktig. Jeg har hørt at museene og parkene er fantastiske. Ja, og arkitekturen er også fantastisk. Jeg kan ikke vente med å utforske de historiske stedene. I tillegg kan vi prøve lokal mat på forskjellige restauranter. Mat er alltid et høydepunkt. Noen spesifikke retter vi bør prøve? Jeg har hørt at gatematen er fantastisk. Vi bør definitivt prøve det. La oss lage en liste over steder å besøke. Leksjon 5, spiseetikett. Hei Anna, når vi er på restauranten, kan du gi oss sjekken? Hei John, selvfølgelig. Jeg skal spørre servitøren om det. Det ville vært flott. Jeg er klar til å slå meg opp. Jeg kommer snart tilbake med sjekken. Takk.
Det er hyggelig å ha en jevn matopplevelse. Ja, og det er alltid godt å være høflig når du ber om ting. Absolutt. Gode manerer kommer langt. Jeg er enig. Det gjør servering morsommere for alle. La oss huske å takke personalet for deres tjeneste. Leksjon 6, olympisk historie. Morgen, Anna, visste du om den moderne versjonen av de greske olympiske leker? Hei John, ja. De ble gjenopplivet på slutten av 1800-tallet. Høyre. De første moderne OL fant sted i Aten i 1896. Det er fascinerende hvordan de organiserte og utviklet arrangementet. Absolutt. Det samlet idrettsutøvere fra hele verden. Og det har vokst til en så viktig global begivenhet i dag. Jeg elsker hvordan det fremmer samhold og sportsånd. Ja. OL viser virkelig konkurranseånden. La oss se noen OL-høydepunkter senere. Leksjon 7, perfekt timing. Hei Anna, har du lagt merke til hvor behagelig været er fra desember til april? Hei John, ja. Det er en fin tid å planlegge utendørsaktiviteter. Nøyaktig. De milde temperaturene er perfekte for å utforske. Jeg elsker den tiden på året. Den er ideell for fotturer og sightseeing. Absolutt. Har du noen spesifikke planer for de månedene? Jeg vurderer å besøke nasjonalparkene. De er vakre om våren. Det høres fantastisk ut. La oss planlegge en tur sammen. Ja. Jeg gleder meg til å nyte det nydelige været og naturen. Det blir et fantastisk eventyr. Leksjon 8, bispørsmål. Hei Anna, har du lagt merke til at kriminaliteten øker i visse områder? Hei John, ja. Spesielt med hensyn til tyveri og prostitusjon. Det handler om hvordan urbane utfordringer kan påvirke lokalsamfunn. Absolutt. Det får meg til å tenke på de underliggende årsakene. Høyre. Faktorer som fattigdom og mangel på muligheter bidrar til dette. Og det er viktig for byer å løse disse problemene effektivt. Definitivt. Fellesskapsprogrammer kan bidra til å redusere kriminaliteten. Jeg er enig. Utdanning og jobbtrening kan utgjøre en stor forskjell. La oss håpe lokale myndigheter prioriterer disse løsningene. Leksjon 9, finne fred. Morgen, Anna, føler du noen gang behov for å finne litt indre ro? Hei John, absolutt. Det er så viktig i våre travle liv. Har du vurdert å starte en morgenrutine for det? Ja. Jeg har tenkt på meditasjon og yoga. Begge er utmerkede måter å sentrere deg selv på. Det er de virkelig. Bare noen få minutter kan gjøre en stor forskjell. Jeg er enig. Jeg har begynt å meditere, og det hjelper meg å fokusere. Det er flott. Jeg vil gjerne være med i en klasse sammen en gang. La oss se etter noen klasser i nærheten og begynne snart. Leksjon 10,
Oppgavestyring. Hei, Anna. Hvordan prioriterer du oppgavene dine? Hei, John. Jeg prioriterer oppgaver ut fra tidsfrister og viktighet. Det er smart. Jeg prøver å takle de mest presserende oppgavene først. Jeg også. Det bidrar til å redusere stress og holde meg organisert. Nøyaktig. Jeg lager også lister for å holde styr på alt. Lister er så nyttige. Bruker du noen apper til det? Ja, jeg bruker en oppgavebehandlingsapp for å holde meg oppdatert. Det er en god idé. Jeg burde prøve å bruke en også. Det er en gamesjanger. La oss dele tips om hva som fungerer best. Leksjon 11. Kulinariske herligheter. Morgen, Anna. Er du spent på middag i kveld? Hei, John. Absolutt. Det kommer til å bli et deilig måltid laget fra bunnen av. Jeg elsker måltider som er tilberedt ferske. Hva lager vi? Jeg tenker på pasta med hjemmelaget saus og friske urter. Det høres fantastisk ut. Jeg kan nesten smake det allerede. Ja. Ferske råvarer gjør alltid en forskjell. Jeg er enig. Å lage mat sammen er så gøy også. Definitivt. Det er en fin måte å knytte bånd på å nyte god mat. Jeg kan ikke vente på matlagingseventyret vårt i kveld. Leksjon 12. Markedseventyr. Hei, Anna. Har du vært på de lokale markedene nylig? Hei, John. Ja. Jeg elsker å besøke dem for fersk sjømat. Absolutt. Det er ingenting som fersk fangst fra kysten. Nøyaktig. Smakene er så levende og deilige. Har du en favorittrett du liker å tilberede med den? Jeg elsker å lage ceviche. Det er forfriskende og enkelt å lage. Det høres deilig ut. Jeg burde prøve å lage det også. Det burde du definitivt. La oss planlegge en markedsreise sammen snart. Jeg gleder meg. Fersk sjømat venter. Leksjon 13. Historiske reiser. Hei, Anna. Visste du at han var tilbake i USA til 1845? Hei, John. Virkelig. Hva gjorde han i løpet av den tiden? Han var involvert i noen interessante prosjekter, men så returnerte han umiddelbart til Toronto. Det er fascinerende. Det må ha vært et betydelig grep for ham. Ja, det markerte begynnelsen på et nytt kapittel i livet hans. Jeg lurer på hva som førte til at han returnerte til Toronto. Kanskje følte han en sterk tilknytning til røttene sine. Det er viktig å føle tilhørighet. Nøyaktig. Det former hvem vi er og våre fremtidige beslutninger. Leksjon 14. Høydehoppinnovasjon. Morgen, Anna. Har du hørt om Fosbury's høydehoppteknikk? Hei, John. Ja. Han slo aldri verdensrekorden ved å bruke den teknikken, ikke sant? Korrekt. Men stilen hans forandret sporten for alltid. Det er utrolig hvordan en person kan påvirke så mange andre. Faktisk.
Andre høydehoppere ble inspirert av gullmedaljeseieren hans. Jeg kan se hvordan det vil motivere idrettsutøvere til å innovere. Nøyaktig. Det åpnet nye muligheter for deres teknikker. Jeg elsker hvordan sport utvikler seg over tid. Det er et vitnesbyrd om kreativitet og besluttsomhet i friidrett. Leksjon 15. Hold deg motivert. Hei, Anna. Hvordan holder du deg motivert i treningsøktene dine? Hei, John. Jeg sikter på minst 4 til 5 ganger i uken. Det er et solid mål. Konsistens lønner seg virkelig. Definitivt. Jeg blander også rutinene mine for å holde ting interessant. Smart trekk. Variasjon kan utgjøre en stor forskjell i motivasjon. Ja. Jeg prøver nye klasser eller utendørsaktiviteter når jeg kan. Det høres gøy ut. Jeg burde bli med deg på noen treningsøkter. Absolutt. Det er alltid morsommere å trene med en venn. La oss sette en dato for vårt neste treningseventyr. Leksjon 16. Støtt hverandre. Morgen, Anna. Har du noen gang måttet minne noen på at du elsker dem i tøffe tider? Hei, John. Ja, det er viktig å uttrykke det, spesielt når ting blir vanskelig. Nøyaktig. Det bidrar til å styrke relasjoner i vanskelige øyeblikk. Jeg er enig. Det er en påminnelse om at de ikke er alene i kampene sine. Det kan imidlertid være vanskelig for begge sider. Ja, men å dele følelser kan lette byrden. Jeg tror det er viktig å kommunisere åpent i disse tider. Absolutt. Det fremmer forståelse og støtte. La oss alltid være der for hverandre når tidene blir tøffe. Leksjon 17. Kjøkkenskatter. Hei, Anna. Har du sjekket ut spesialbutikkene på kjøkkenet? Hei, John. Ja, men jeg kunne ikke finne noe helt unikt der. Det er skuffende. Jeg trodde disse butikkene ville ha flere alternativer. Jeg forventet å se noen interessante gadgets eller verktøy. Jeg også. Noen ganger fokuserer de på de samme populære elementene. Det kan være frustrerende når du leter etter noe spesifikt. Nøyaktig. Jeg antar at jeg må fortsette å søke på nettet. Netthandel tilbyr et bredere utvalg. La oss fortsette å lete sammen. Kanskje vi finner noen skjulte perler. Leksjon 18. Refleksjon over historie. Hei, Anna. Har du noen gang tenkt på hvor mange metoder fra fortiden som virker latterlige og grusomme i dag? Hei, John. Absolutt. Det er sjokkerende hvordan folk ble behandlet i tidligere tider. Mange siktede ble tvunget til å tilstå forbrytelser de ikke har begått. Ja, det er hjerteskjærende å tenke på urettferdighetene de møtte. Det får deg til å sette pris på fremskrittene vi har gjort innen menneskerettigheter. Definitivt. Vi må lære av historien for å unngå å gjenta disse feilene. Nøyaktig. Utdanning spiller en stor rolle i å skape bevissthet. Jeg er enig. Samtaler som dette hjelper oss å reflektere over våre verdier.
La oss fortsette å diskutere disse viktige temaene, de betyr noe. Leksjon 19, forholdsbekymringer. Morgen, Anna, hvordan har du det i dag? Hei John, jeg er litt bekymret for forholdet mitt i det siste. Å nei. Hva har plaget deg? Jeg føler at vi ikke kommuniserer så godt som før. Kommunikasjon er nøkkelen. Har du snakket med ham om det? Jeg har prøvd, men det er vanskelig å uttrykke hva jeg føler. Jeg forstår. Kanskje du kan skrive et brev til ham? Det er en god idé. Det kan hjelpe meg å organisere tankene mine. Å skrive kan være en kraftig måte å kommunisere følelser på. Leksjon 20, nostalgiske minner. Hei Anna, husker du den blå fløyelskjolen din bestemor hadde? Hei John, ja. Hun hadde den på seg til en dans da hun og bestefaren min var sammen. Det må ha vært en så vakker kjole. Absolutt. Hun elsket den kjolen og snakket alltid med glede om den. Det er utrolig hvordan klær kan ha en slik sentimental verdi. Ja. Det bringer tilbake så mange minner fra kjærlighetshistorien deres. Jeg elsker å høre om slike familiehistorier. Jeg også. Det knytter oss til fortiden vår på en så meningsfull måte. La oss fortsette å dele familiehistoriene våre, de er uvurderlige. Leksjon 21, hold deg hydrert. Morgen, Anna, på turen vår bør vi ta med mye vann for å holde oss hydrert. Hei John, god idé. Jeg tar med et par flasker. Det høres perfekt ut. Å holde seg hydrert er avgjørende når vi er utendørs. Absolutt. Det hjelper med energi og får oss til å føle oss bra. Har du noen gang opplevd dehydrering mens du er på tur? Ja, en gang. Det var en slik kamp til jeg drakk litt vann. Jeg kan tenke meg. Det er viktig å nippe til vann regelmessig. Jeg er enig. La oss minne hverandre på å drikke vann på turen vår. Flott plan. Jeg gleder meg til eventyret vårt. Leksjon 22, sunn mat. Hei Anna, har du prøvd å unngå bearbeidet mat i det siste? Hei John, ja. Jeg fokuserer på å spise mer fullmat. Det er et smart valg. Noen spesifikke tips for å opprettholde et sunt kosthold? Jeg sørger for å inkludere rikelig med frukt og grønnsaker i måltidene mine. Det er viktig. Jeg prøver også å lage mat hjemme oftere. Å lage mat hjemme gir deg kontroll over hva du spiser. Nøyaktig. Det er også en morsom måte å eksperimentere med nye oppskrifter. Ja. La oss dele noen sunne oppskrifter med hverandre. Jeg ville elske det. Sunn mat kan være deilig. Leksjon 23, våren blomstrer. Hei Anna, har du sett blomstene rundt i parken? Hei John, ja. De må være fantastiske om våren. Definitivt.
Det får alt til å se så levende og fargerikt ut. Har du begynt å undersøke de beste stedene og se dem? Ikke ennå, men jeg planlegger å besøke den botaniske hagen snart. Det høres fantastisk ut. Jeg har hørt det er vakkert der om våren. Jeg gleder meg til å ta bilder og nyte naturen. Jeg også. La oss planlegge en dag og gå sammen. Flott idé. Vi kan gjøre det til en morsom tur. Leksjon 24, helsesjekk. Hei Anna, hvordan har du det i dag? Hei John, ikke bra. Kjertlene mine var hovne, og jeg følte meg litt av. Å nei. Oppsøkte du en lege? Ja, han tok temperaturen min og sa at den var ganske høy. Det høres ikke bra ut. Tar du noen medisiner? Ja, han foreskrev meg noe for å redusere feberen. Jeg håper det fungerer raskt. Sørg for å hvile mye. Jeg vil. Takk for bekymringen. Ikke noe problem. Gi meg beskjed hvis du trenger noe. Leksjon 25, museumsminner. Hei Anna, husker du turen til LOU-museet? Hei John, selvfølgelig. Det var fantastisk. Husker du det morsomme øyeblikket med reiselederen? Ja. Han var så morsom med vitsene sine om maleriene. Jeg kunne ikke slutte å le. Det gjorde opplevelsen så hyggelig. Nøyaktig. Det var fint å lære samtidig som det var gøy. Hva var favorittdelen av museet? Jeg elsket Mona Lisa. Det var enda mer imponerende personlig. Samme her. Detaljene var utrolige. Leksjon 26, reisespenning. Hei Anna, jeg gleder meg veldig til denne turen. Hei John, jeg er sikker på at du kommer til å ha det fantastisk. Takk. Jeg gleder meg til å utforske nye steder. Hva med deg? Jeg er også spent. Nyt reiseforberedelsene. Jeg prøver å pakke lett, men det er vanskelig. Jeg forstår. Det er alltid en utfordring å bestemme seg for hva man skal ta. Nøyaktig. Jeg vil være forberedt, men ikke overpakket. Kanskje lage en liste. Det kan hjelpe deg med å organisere. Det er en god idé. Jeg skal gjøre det for å gjøre ting enkelt. Leksjon 27, spillfunn. Hei Anna, gjett hva? Jeg fant et sjeldent spill. Hei John, virkelig? Hvor fant du det? Jeg fant den i en liten spesialbutikk i sentrum av byen. Det er kjempebra. Var det vanskelig å finne? Litt, men det var verdt det. Butikken hadde så mange unike varer. Jeg elsker slike butikker. Fikk du noe annet? Ja, jeg har også kjøpt noe kult spilltilbehør. Hyggelig. Det høres ut som en vellykket tur. Det var det virkelig.
Jeg gleder meg til å prøve spille med deg. Leksjon 28, naturens risikoer. Hei, Anna. Har du noen gang tenkt på hvordan noen menneskers liv er i evig fare på grunn av miljøproblemer? Hei John, ja. Det er urovekkende hvor mange faktorer som bidrar til det. Høyre. Naturkatastrofer, klimaendringer og avskoging kan ta over. Nøyaktig. Det kan være mindre synlig i enkelte områder, men det påvirker alle. Det gjør det virkelig. Bevissthet er avgjørende for å gjøre endringer. Avtalt? Hva tror du er den beste måten å øke bevisstheten på? Jeg tror utdanning og samfunnsprogrammer kan gjøre en stor forskjell. Det er et godt poeng. Engasjement med lokalsamfunn kan fremme forståelse. Absolutt. Sammen kan vi inspirere til handling og beskytte miljøet vårt. Leksjon 29, nasjonalparkanbefalinger. Morgen, Anna. Jeg hørte at Oakwood nasjonalpark er et flott sted å besøke. Hei John, jeg har hørt det samme. Hva gjør det spesielt? Den har fantastisk landskap og mangfoldig dyreliv, perfekt for naturelskere. Wow. Er det noen spesifikke aktiviteter du kan gjøre der? Definitivt. Fotturer, fugletitting og til og med camping er populært. Det høres gøy ut. Jeg elsker å være utendørs og utforske nye stier. Du bør definitivt sjekke det ut. Utsikten er fantastisk. Jeg er solgt. La oss planlegge en tur dit snart. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg til å utforske Oakwood med deg. Leksjon 30, helgeturplaner. Hei, Anna. Hva med å gå tur neste helg? Hei John, det høres ut som en fantastisk idé. Jeg er definitivt klar for det. Stor. Har du en bestemt løype i tankene? Jeg tenkte på Maple Ridge Trail. Jeg har hørt det er vakkert. Jeg elsker den stien. Utsikten fra toppen er fantastisk. Perfekt. Vi burde pakke litt snacks og mye vann. Absolutt. Snacks er avgjørende for energi under en fottur. Jeg tar med litt frukt og granolabarer. Hva vil du ta med? Jeg tar med smørbrød og ekstra vann for å holde oss hydrerte. Leksjon 31, reisetiming. Morgen, Anna. Hvis jeg planlegger en tur, hvor lenge tror du jeg bør bli? Hei John, det avhenger virkelig av hvor mange byer du planlegger å besøke. Det gir mening. Jeg vil si minst 2 uker for en god opplevelse. Nøyaktig. Det gir deg nok tid til å utforske uten å forhaste deg. Har du noen byer på din reiseliste? Ja. Jeg vil gjerne besøke Paris og Tokyo en dag. Det er gode valg. Begge byene har så mye å tilby. Jeg er enig. Kulturen og maten på hvert sted er utrolig. La oss fortsette å drømme om våre fremtidige reiser sammen. Leksjon 32, kulinariske herligheter.
Hei, Anna, jeg har prøvd nye oppskrifter i det siste. Jeg skal definitivt prøve det. Hei John, det høres spennende ut. Noen spesifikke retter du prøver? Ja, jeg vil lage hjemmelage pasta i helgen. Wow. Det høres deilig ut. Har du prøvd å lage pasta før? Ikke ennå, men jeg har sett noen opplæringsprogrammer. Det ser gøy ut. Jeg vedder. Fersk pasta er så mye bedre enn kjøpt i butikken. Nøyaktig. Har du noen andre retter du må prøve å anbefale? Du bør prøve å lage risotto, den er kreme og full av smak. Flott idé. Jeg legger det til i matlagingslisten min. La oss lage mat sammen en gang. Leksjon 33, finne motivasjon. Hei, Anna. Hver gang jeg føler meg nedstemt, minner jeg meg selv på hvorfor jeg startet denne reisen. Hei John, det er en flott strategi. Hva motiverte deg i utgangspunktet? Jeg ønsket å gjøre positive endringer i livet mitt og hjelpe andre til å gjøre det samme. Det er inspirerende. Og har du sett disse endringene allerede? Ja, absolutt. Jeg har blitt mer fokusert og sunnere. Det er fantastisk. Det er viktig å feire disse seirene, store som små. Definitivt. Å reflektere over fremgang holder meg motivert. Jeg er enig. Hva annet gjør du for å holde deg inspirert? Jeg leser suksesshistorier og får kontakt med likesinnede. Leksjon 34, betalingsforslag. Hei, Anna. Jeg vil gjerne foreslå en alternativ betalingsmåte for prosjektet vårt. Det høres spennende ut, John. Hva har du i tankene? I stedet for et engangsbeløp, tror jeg avdragsbetalinger vil være mer håndterbare. Hva synes du om den tilnærmingen? Jeg tror delbetalinger kan lette økonomisk press. Det gir bedre budsjettering. Hvilke fordeler ser du med denne metoden? Det kan fremme en mer konsistent kontantstrøm, noe som gjør det lettere å planlegge fremover. Har du vurdert noen potensielle ulemper? En bekymring kan være risikoen for forsinkede betalinger. Vi må sikre tillit og ansvarlighet. Hvordan kan vi adressere det? Vi kunne opprette klare avtaler som skisserer betalingsplaner. Åpenhet er nøkkelen. Hvilke andre strategier foreslår du? Regelmessige oppdateringer kan bidra til å opprettholde kommunikasjonen. Det fremmer en følelse av partnerskap og ansvar. Hva er ditt syn på fleksibilitet i betalinger? Jeg tror fleksibilitet kan styrke relasjoner. Hvis omstendighetene endrer seg, bør vi tilpasse oss deretter. Hva synes du?